Og vi skal starte med mitt favorittprogram, nemlig Farmen kjendis, for jeg har møtt den sjukt deilige Lavrans Solli. For å høre om hvorfor han er så sexy og naken på internett, og hvorfor han er så stille på Farmen, skjer. Lavrans! Lavrans! Kom igjen, Lavrans! Lavrans, eller Lavrans, som vi alle tror du heter? Nei, jeg heter Lavrans, da. Ja, det kom etter hvert. Jeg synes det er gøy at den ikke kan navnet ditt. Det har jo blitt en sånn liten suksess på Instagram, det der. Ja, det har tatt helt av. Det er ikke uvanlig at folk tror at jeg heter Lavrans, men det pleier ikke å ta 2 uker før de skjønner det, men sånn er det da. Vi må snakke litt om at du er jo veldig kjekk og deilig på Instagram og internett. Hvorfor legger du ut så mye fristende, digge, kjekke bilder av deg selv, Lavrans? Det er for å få følgere da, er det ikke derfor folk legger ut bilder på Instagram? Hvilke tilbakemeldinger får du på det? Bare positive, og det er egentlig bare hyggelig. Sitter man og venter på likes og kommentarer og sånn? Ja, da sitter jeg og oppdaterer hele tiden. Ja, veldig flott da. Ja, veldig. Du er jo sammen med selveste blogger Anja Johansen. Hvordan reagerer hun når du legger ut sånne bilder og videoer av deg selv? Jeg tror jeg bare får gode kommentarer fra henne også, så jeg tror ikke hun bryr seg sånn kjempemasse. Hun får jo sett meg hjemme også, så da er det liksom greit. Ligger du mye naken på gulvet hjemme også? Ja, det blir en del av det, ja. Mens Anja tar bildet av deg? Ja. Hvem drømmer du om å gå for? Ja, det hadde vært kult å gå for Armani og Dolce & Gabbana og Versace og alle de, men vi får se hva som skjer da. Men det er jo veldig hyggelig også å høre deg snakke, Lavrans, for du snakker jo veldig lite i Farmen. Hvorfor er du så still? Jeg er jo ikke en veldig pratsom person, tror jeg egentlig, men det er så mye folk som har lyst til å snakke på TV. Så da skal de nå få lov til det, og så kan jeg heller passe på at ukesoppdraget blir ferdig. Hva sier familie og venner og sånn om at du er såpass lite pratende? Jeg synes jo det er litt kjipt da, så når jeg har episoder hvor jeg har vært med en del, så får jeg alltid meldinger, å, kjempebra episode, nå hørte vi deg snakke, og vi så deg og sånn. Så det er morsomt, men det blir kanskje litt mer etter hvert da. Dette her blir en skikkelig thriller. Hvis du vinner Farmen kjendis, Lavrans, poserer du naken i VG da? Kanskje. Kan jeg og Vegard ta bildene av deg? Ja. Kan vi? Ja. Oh, vinn da, please. Hvordan er det å ligge med en sånn person? Det er det eneste jeg tenkte på nå. Det eneste du tenkte på? Det er så perfekt og flott at jeg ber sånn, hvordan er det å bare legge seg opp? Veldig kjekk type. Jeg merker at man mister liksom all moral og tenker sånn, ja, applaus, du er veldig flott og nydelig. Ja, absolutt. Men hva synes du om bildene og videoene til Lavrans Solli på Instagram, Vegard? Det er så nydelig, det er så herlig å si bare sånn, ja, for å få følgere er ikke det man gjør, ja. Jeg bare sånn, det er det man gjør. Jo, det er det. Men det er noe sånn litt Atle Pettersen-aktig over. Ja, litt, for han har jo fått masse oppmerksomhet for å legge et sånn digge, lettkledd bilde av seg selv. Han må få de 40 år gamle damene som er litt sånn sulte. Tror du at det likes og klikkes da? Ja. Men jeg lurer jo litt på en ting, for det virker jo som om mannlige kjendiser nå går i en sånn retning som kvinnelige kjendiser har gjort i en ganske lang tid, eller i hvert fall noen av dem, legger ut sånn lettkledde bilde, flotte bilde av seg selv bare for å gjøre det. Tror du det blir mer og mer menn som gjør det samme? Ja, det tror jeg absolutt. De hopper på trenden, kjører på. Kommer du til å gjøre det? Jeg... Nei, du gjør ikke det. Kanskje etter hvert. Jeg har jo dratt opp t-skjorta mi på God Sommer Norge da. Det har du gjort, og da fikk du masse oppmerksomhet. Da fikk jeg masse oppmerksomhet. Det er til og med header-bildet på Facebook det. Ja. Og så var det veldig gøy at Jarl Goli etter 2 uker trodde at han heter for Lavrans og ikke Lavrans. Ja, jeg trodde Lavrans var Lotepuss, ja. Du trodde Lavrans var Lotepuss, ja. Jeg skjønner ikke, han heter jo ikke Lotepuss i virkeligheten. Nei. Jeg trodde det var Lavrans Lotepuss. Ja, du trodde det, du. Ja. Ja, samme lag som Jarl Goli. Ja, sorry. Jeg tror bare vi konkluderer med heia kjendisvarmen, og heia Lavrans, og så håper vi han vinner, så vi kan ta bilde av henne. Ja.